Veien vi kjører på kan best karakteriseres som dårlig hyttevei. Og nedover de krevende bakkene ligger Latvala I hastigheter på mellom 150 og 200 kilometer I timen. Halvdelen av turen jeg endelig klarer å nyte kjøreturen. Dødsangst blir til glede, og jeg mektig imponert over hvordan Latvala danser gjennom en løypas krevende partier. Jeg glad for å være I live.